Fram mot valget så regner jeg med at det skal bli ganske mye besøk i studioet vårt her i Havnegata, for det er mange politikere som kommer innom Risør, og først ut med å få lov å bli med en liten politisk serie, om enn bare med et par timer, for det kommer en ny politiker litt senere. Det er Trygve Slagsvold Vedum, som er leder for Senterpartiet, og aller først, velkommen hit til Risør og vårt studio. Ja, tusen takk for det, og veldig imponerende studio. Og så var det en veldig bra dag å være i Risør også, med sommer, sol, og det begynner å komme litt trebåter. Dere har jo tatt en liten bryggesleng. Hvilket inntrykk har du fått av byen? Altså, jeg er så glad i trebåter. Jeg har vært sånn lidenskapelig på trebåter. Jeg har vært her på trebåtfestival også. Og før, så jeg vet, altså, Risør er en vakker by, og det er redan klart å ta vare på trehusbebyggelsen og egenarten. Og så begynte vi også, dagen med å snakke med på fiskemottaket og hvor viktig det er med fiskeri, selv om det, jeg tror mange undervurderer liksom hvor mye aktivitet det er rundt fiskeriressursene på Sørlandet, så vi begynte der før det var liksom mer turisme, næring, arkitektur, bygningsvern. Det som man kanskje man tenker på først når man tenker på Risør. Ja, nei, det er jo mye kystnæring eller kystrettet næring rundt der. Altså, det er jo bare å se på alle som selger båter og alt sånt, og det er en viktig del av alt som foregår. Og så har vi fiskemottaket, og det har vært mye. Ja, og så er det mye identitet rundt det, og så er det. Og så det vi har satt som et hovedtema er hvordan man klarer å skape mest mulig aktivitet i Risør hele året. Sånn at det blir en mest mulig levende by. Og vi tror jo at etter den der tøffe runden som vi har vært igjennom som samfunn, så blir det enda mer attraktivt å bosette seg steder som Risør. Fordi at man ser at den har noen egne kvaliteter med sånne små byer. Så det er det vi har diskutert blant annet i dag. Da. Og så er det en strålende møte dere. Ja, ikke sant. Men har du noen kjennskap til Risør fra før? Ja, ja, jeg har det. Liksom, blant annet fordi jeg har vært der på festival, da. Altså, selvfølgelig kjenner jeg til Risør sånn, som en koselig sørlandsby, men sånn personlig så er det at jeg har vært der på festival, på trebåtfestival, og har noen venner som har familiehytt her ute, så jeg har vært der et par runder og besøkt dem på hytta dem. Så jeg har litt den der solskinnsbiten, men så er det den som vi har vært opptatt av her lokalt i Agder Senterparti og i Risør Senterparti, hvordan skal vi skape mer aktivitet hele året. Og så håper jeg at det, men den dagen jeg er ferdig som partileder, jeg håper det er en stund til, at jeg igjen skal komme tilbake på trebåtfestival, bare gå rundt og nerde. Mm. For det er noen av oss som er bare nerdet opptatt. Jeg har hatt trebåt siden jeg var 14 år. Sorry at jeg snakker mye om det i dag, men jeg blir så preget av det at det er i denne uka her. Ja. Jeg skjønner jo på sånn du snakker også at du vil at vi skal bevege oss over på politikken, ikke bare snakke om hvor hyggelige ting er. Nei, vi snakker gjerne om hvor hyggelige ting er, men så trenger jeg mener at nettopp vi i Senterpartiet har jo vært veldig for at kommunen skal kunne innføre boplikt. Det er jo mange som mener at det er feil, altså sånn Høyre FRP for eksempel mener at det er feil. Men vi mener at det er viktig at man lokalt kan ha boplikt, sånn at man har levende sentrum, for vi er redde for at hvis man ikke har den muligheten, så vil sånne helt unike perler som Risør by eller Risør sentrum over tid bare bli turister, og at det blir umulig for ungdom og andre å kjøpe seg et bosted sentrum nært, og da blir byen mer død på vinterstid. Så alle ting er det jo argumenter både for og mot. Men grunnen for at vi har vært for at man kommunene skal kunne ha en boplikt, det er nettopp for å ta vare på levende lokalsamfunn, at det ikke bare skal være turiststeder. Vi skal komme tilbake til lokalet, men jeg regner med at det er stort sett politikk og valgkamp som står på agendaen din for tiden. Hva er det som opptar deg aller mest hvis du ser de store linjene? Da er det at vi skal utvikle hele Norge. Og det har vært den norske suksesshistorien, at det skal være mulig å satse og bo på, langs Sørlandskysten, eller om det er i Oslo, eller om det er i Oslo, eller om det er i Hamar, men at vi skal ha, der jeg bor da, at vi skal utvikle både store og små steder, at man skal ha de grunnleggende tjenestene nært folk. Og så er vi redde for at en del av de store reformene som har vært de siste årene fra regjeringen, som har tro på stordrift, at det er vanskelig hvis du ikke er helt innenfor A4, at du fort blir litt sånn glemt da. Så vi er opptatt av å bygge tjenester som skole, sykehjem, tilrettelagt arbeid, altså de her grunnleggende tjenestene nært der folk bor, og her i kommunen så er vi opptatt av Risør videregående skole, at man skal kunne få trygghet rundt den, at man skal kunne satse og utvikle den skolen. For det er noen av de reformene som regjeringen har ønsket på videregående, som vi er litt redde for kan ramme Risør videregående skole. Ja, og der har jo Risør opplevet til stadig at det er en kamp mot fylkesadministrasjonen. De foreslår å legge ned klasser, politikerne kommer inn og redder noe, men ikke nødvendigvis alt. Hvordan skal man greie å få det slik at man kan få en trygghet rundt at man vil ha en videregående skole i Risør fremover? Nei, det er, jeg har jo stått en sånn kamp selv, der jeg selv bor, så det er litt sånn evig kamp. Men da må vi i hvert fall, sånn, Senterpartiet i hvert fall, vi brenner for at vi skal kunne bruke videregående skoler og ha det i alle deler av Agder.
Og man må tenke på at det bygger samfunn, for det gjør at ungdom bor lenger hjemme, det er arbeidsplasser rundt der, de kjøper lokale tjenester, det skaper masse ringvirkninger. Og så har regjeringen foreslått en ordning med sånn helt fritt skolevalg, bare karakterer som skal avgjøre hvor du kommer inn. Det er vi redde for kan ramme, sånn som Risør videregående skole, for at vi har opptatt at den skal også styrke denne nærskoletenkningen, ikke bare den karakterbaserte tenkningen. Nå er det jo slik at det har kommet en ny flott skole bare 2-3 mil herfra i Tvedestrand. De som da ikke bor i Risør, men bor i Gjerstad, som har cirka lang kjørevei, synes du da er riktig at de ikke skal kunne velge hvilken skole de går på? Det vi Senterpartiet har nasjonalt, vi mener at det skal bestemmes i de enkelte fylkene. Men det som, de som bor i Agder får bestemme, diskutere det. Mens regjeringen har jo ment at man skal bestemme nasjonalt, at uansett lokale hensyn, så skal det bare være karakterene som avgjør. Og det som Senterpartiet i de aller fleste fylker pleier å lande på, er at man skal ha en blanding mellom rett til å gå på nærskolen og karakterbasert oppgave, opptak, en mix. For vi er så opptatt av å bygge lokalsamfunn, at man skal bygge, og at man skal ha skoler rundt omkring, og at man må sørge for at man skal ha elever der. Men vi vil at det skal bestemmes i det enkelte fylket, for at det er de som bor i et område som vet best sine utfordringer. Og mens regjeringen mener at det skal være karakterbasert uansett hvor det er i landet. Det er jo slik at nå har du møtt noen av de lokale representantene her i Risør som er i Senterpartiet. Hvordan skal du greie å få mest ut av de nå i valgkampen? Du har jo et håp om å få gode tall, vil jeg tro, også i Agder og i Risør. Ja, det har jeg, for at vi har en veldig dyktig førstekandidat i Øst-Agder som heter Gronita Mykjaland, som jeg kjenner veldig godt for å sette i sentralstyret sammen med meg i flere år, og og vil bli en veldig sterk røst for Agder hvis vi kommer inn på tinget. Men det som er, politikk handler om saker. Vi begynte med avgiftspolitikk i dag tidlig, der den diskuterte hvordan det rammer urettferdig for folk som for eksempel avhengig av bil, men da mest kystnæring og fiskerinæringen, at de måtte dro og fylte drivstoff i Danmark. Så det var bare, det slo bare negativt ut, hvordan vi skal få mer verdiskapning av det. Og så har vi diskutert det med boplikt, la oss skape levende sentrum i Risør, ta vare på bygningene her. Og så har vi hatt en god runde også på hvordan skape et samfunn som inkluderer alle. For det er et veldig jag i samfunnet, og at alle skal lykkes. At vi må også ha et samfunn som gjør at vi kan ha noen småfeil og se på det som en styrke, og ha et inkluderende samfunn. Det mediehuset du er inne i nå er jo en del av en sånn type bedrift som tilbyr arbeid til folk som kanskje ville falt utenfor i en del tilfeller. Hva tenker du om den type bedrifter? Jeg mener det er helt avgjørende viktig. Og det er det som er litt sånn skummelt med samfunnet og det tempo vi har nå. Altså det går så fort, og alle skal være så, det er så smalt rom for hva som er det vellykka. Og det er jo ikke det samfunnet vi ønsker. Vi ønsker et mangfoldig samfunn. Og da må vi også ha arbeidsplasser og bedrifter som er tilrettelagt for at det kan være noen dumper på veien. Og det gjør at vi alle får bidra på en helt annen måte. Og så kan man kanskje få tilbake selvtillit, få vist kunnskapen sin og kommer seg og får en bidrag til samfunnet og har en mer meningsfull dag. Og derfor så har vi vært litt kritiske noe av endringen også på det området her, fordi at man har fra regjeringens side ønsket at det enda mer skal være sånn konkurranseutsatt. Altså de tilbyderne som måtte bare tilby en best pris skal få liksom jobben med å ha den type arbeidsplasser. Men vi tror det å ha lokalkunnskap, kjenne lokale forhold, det er vanskelig å få inn i et anbud, for vi må gi trygghet til den type virksomheter som dere representerer. Vi må jo heve litt til de spørsmålene som du sikkert får, uansett hvor du er i landet. Ja. Statsministerkandidat, snakker vi om realisme, eller er det bare en sånn liten drøm for å ha et litt hårete mål i andre enden? Det var partiet som vedtok det på landsmøtet, og det er realisme hvis folk vil. For jeg tror det er veldig sunt at ingen partier tar det som en selvfølge. Altså Arbeiderpartiet og Høyre har liksom tenkt at det er bare det, de to det handler om. Vi har ligget på målinger nå mellom 15 til 20. Og da er det tre partier som har konkurrert i det området, og så er det folk som avgjør. Jeg tror det er sunt det for norsk politikk at ikke alt bare handler om to personer. Og så er det da folk som avgjør da 13. september, og så hvis folk vil ha en statsminister som ser hele Norge, så bør de stemme Senterpartiet. Men det er jo, hva gjør det med deg når du ser det kommer sånne målinger, meningsmålinger som måler tilliten folk har til statsministerkandidaten, og det ikke slår så godt ut? Hva tenker du om sånne type ting? Nei, men sånn er det liksom. Hvis du stiller opp og stikker hodet fram, så er det noen målinger som er positive og andre som er negative. Altså, jeg har vært veldig bortsett med veldig mye gode målinger, så at da har noen målinger som er litt dårligere, det er sånn det er. Altså, på personmålinger har noen personmålinger vært helt topp, og så andre som er litt lavere. Altså, hvor får du være som du er, møte folk, lytte
teste og lære. Og så skal, har jeg Erik By som litt sånn ideal. Han sa at, et sitat om at politikere må huske at det skal være folkets tjenere, ikke folkets herrer. Og så vil jeg prøve å leve etter det idealet så godt jeg kan, og så er det folk som avgjør. Hva er det som er det mest realistiske regjeringsalternativet, sånn som du ser det nå? Jeg mener at det er en regjering utgått av Senterpartiet og AP, som er tyngdepunktet. Og at det vil være det beste, og jeg er opptatt av at vi skal ha en skatte- og avgiftspolitikk som ikke rammer vanlige folk for hardt, som jeg diskuterte for eksempel med de fiskerne i dag, som opplevde en veldig avgiftsøkning og bekymring for det. Og at vi også må ha tjenester nært der folk bor, og vi skal utvikle hele Norge. Og da mener jeg at den beste løsningen da er en regjering utgått av Senterpartiet og AP. Er du redd for at SV, Rødt eller Miljøpartiet De Grønne vil sånn sett være med å gi en avgiftsøkning for disse sektorene? Ja, de ønsker jo det. Akkurat sånn Venstre ønsker det, for så vidt. Og også Høyre har jo gjennomført i praksis. Faktisk også FRP har jo stendt for de avgiftsøkningene som har rammet fiskerinæringen som vi hadde møte på i stad. Men det er grunnen for at vi mener at det beste løsningen er mellom Senterpartiet og AP, er nettopp fordi vi har ulike politiske syn da. Med for eksempel Rødt og MDG. I avgiftspolitikken. Så i avgiftspolitikken så er Rødt litt begge deler. Så der er det litt ulike syn. Men der er det syn på privat eiendomsrett som vi mener er veldig viktig. Og da mener vi at det beste er en klok regjering utgått av Senterpartiet og AP som ser at de trenger næring og aktivitet i hele Norge. Men det er gøy å se på meningsmålingene nå for tida. Det lukter ministerpost i hvert fall lang vei. Jeg følger meningsmålingene gjør det. Men jeg er veldig opptatt av at det er ikke meningsmålinger, det er ikke valg. Så vi skal være... Vi skal ta imot hver stemme med liksom både takknemlighet og ydmykhet, fordi at det er et veldig stort ansvar. Det å få lov til å sitte på Stortinget er et stort ansvar, og det å være en statsråd eller statsminister er et veldig stort ansvar, og det handler jo om å prøve å gjøre hverdagen din og min bære. Skape trygge og gode lokalsamfunn i hele Norge. Og så har vi heldigvis en veldig god førstekandidat i Aust-Agder, som ligger også an til å kunne komme inn hvis folk vil, og på målingene har han vært inne på alle målingene i det siste, men i Aust-Agder er det så få mandater, så det er ganske få stemmer som kan avgjøre hvem som til slutt blir representert. Jeg regner med at hun vil komme på besøk i studiet vårt i løpet av denne valgkampen også, så da kan vi få høre hva hun står for personlig. Men sånn helt til slutt, hvordan blir valgkampen for deg nå i ukene fram til valget? Målet mitt i valgkampen er altså, slagordet vårt er jo hele Norge nær folk, og målet mitt i valgkampen nå er å være rundt i hele Norge, å være nær folk. Snakke, diskutere, lytte og lære. Så det er en like viktig del av valgkampen som at han sier hva han tror på selv, er at han møter folk og lærer og lytter. For det er en hovedjobb for en folkevalgt, er nettopp å lytte. Og så har jeg en grunnleggende tro på nærhet, og da er det en fordel at det driver valgkampen på de store og små steder.